Radioresepsjon, det er Steinar. Hei, det er Tore Davidsen Hurt som ringer. Ja, hei, hei, ja. Jeg fant opp Harley Davidsen motorsykkelen, og jeg skrev Love Hurts. Ok. Ja. Ja, ja. Det er lenge siden jeg har hørt fra deg nå. Nei. Jo, det en god stund siden. Hva er lenge? Hvorfor er lenge lenge? Ikke sant? Ja, ikke sant. Ok, hvordan går det med deg? Er du fortsatt på dikemark? Hva? Hva? Jeg snakket opp på deg. Hva sa du for noe? Ingenting. Jo, du sa noe eller annet rusten syl, eller... Nei. Jo. Hva er en syl? En syl, det er sånn verktøy som man lager hull med, så det skal bli sånn lettere for å skrudde i den skruen, for eksempel, i veggen. Men hvorfor er syl syl? Greit. Kollen har ingen mangel på snø. Mm. Marte, Tiril og brødrene Bø. De vil tråkke opp sporet og gjøre det store, sikre gullet kvartetten er stø. Er det han, hva faen er han heter han, Trond Espen Karlsen? Det er mange faktorer som teller. Noen ønsker seg best når det gjelder. En skiskytter må være god til å gå, men nok helst være best når det smeller. Ja, det er godt sagt. Ut av vinduet. Hva sa du? Fri! Ok, nå ser jeg ut av vinduet. Hva ser du der? Jeg ser en mann som ligger på taket av Auschwitz. Han har på seg sånn rød kakelakostyme og ligger på ryggen og spreller med beina. Det er meg. Ja. Hva mer ser du? Jeg ser pleiere fra Dikemark som står på bakken nedenfor der. De står klare med en sånn garn. Jeg tror de skal kaste det over deg, hørt, for å fange deg. Åh, virker litt gammeldags. Ja. Hva skjer så? Nå klatrer du opp på siden av Auschwitz på veggen på vestsiden der. Nå tror jeg de kommer over på magen og kravler vekk, hørt. Nå kommer de. Vrikk deg på ryggen, hørt. Vrikk deg over på ryggen. Hørt, du må få vrikke av brillekroppen din over på magen så du får kravle deg vekk. Hørt, du må vrikke av. Hørt, hørt, hørt! Tora kom inn så vidt blant topp 10. Men i jakten går hun helt sikkert forbi. Den olympiske ild setter krefter i spill som får lesja ekspressen på gli. Og den var ny for dagen? Ja, den var ny for dagen. Det er bra, altså. Hørt? Er du der? Hørt? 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 Å, herre, helvete. NRK P13.